Välkommen till en ny överlogg igen. Det är länge sedan sist. Det är 20 år som jag känner här, men nu ser det slik ut på kökenet. Så vi har köpt möbler att ha på balkongen till det blir vår nu. Så jag måste sätta samman det. Och så har vi köpt lite plante. Aldrig för mycket plante. Vill ha plante. Jeg har tatt frem bruksanvisningen og skal til å begynne det. Jeg har ikke noe problem med å sette ihop IKEA-møbler, men når vi flyttet inn hit så fikk jeg nok av det. Av å skru ihop alt som finnes der, basically. Unntatt sofaen den tok Simon. Så nå er det bare å gjøre seg klar. Nå har jeg nettopp skrudd ihop dine blomster potteholder tingen. Jeg har ikke enda hva slags plante som skal være oppi. Vi har disse også. Tenkte at dine også kunne stå ut på balkongen. Men ok. Plantestativ står. Me on the cheek, what does it mean? Maybe step aside Seinfeld in the 90s. Now I'm looking like Kramer and my Nikes. Yeah, with the heart attack, but you don't attack, you don't call me back. Why is Gen Z always only texting? I miss your voice when you're lying to me. If you could call me up like you used to be my baddie, then I could love you good, yeah, like you used to be my baddie. Leave me on it. A generation saying that's so raving. Please be patient. Tell me what your sun sign saying. Or could you ever love a Gemini? Okay, ut i sofaen. Er klar, og stolen er klar. Det ble egentlig ganske kult i det, plantestativet. Tenkte å ha det ute. Jeg tror det er hvitløk, eller noe sant? Hvitløk. Så nå tenkte jeg egentlig å... Eller jeg har egentlig allerede begynt det. Å vaske balkongen, som dere ser er litt skit og sånn. Også litt bygge drit som å samle seg, og jeg har noe... Rensker her, så all dritet er der nå. Men tenkte kanskje hive på med støvlene og ta fram ei bøtte og skure litt, sånn så det grønske greiene der også, sånn at her er fresht og fint til våren og sommeren. Hei hei! Så i går, det er ikke noe vasking av balkongen, men i går, så begynte det å ringe. Og da, ingen er så god. Det er ikke dagens sted. Hey, yeah. I try to reason, I'm you've already gone and made up your mind, and your mind's not mine, like what's mine is yours, like when you take all the bites when we share a dessert, yeah. If you could call me up like you used to call me daddy, and I could love you good, yeah, like you used to be my daddy. Leave me on it, but it's counting. Leave me on it, but it's counting. Leave me on it, but it's counting. Give it up. Det er samme dag som når jeg vasket balkongen.
Obviously, tatt på meg noen andre klær. Og sola meg litt. Nettopp pratet med venninne. Tatt på neglelakk. Dolla seg. Og jeg tenkte at siden balkongen er tor, sånn cirka. Det er fortsatt litt vått. Skal vi se hva det peker her. Men muren, herregud muren, ser ny ut igjen. Den var så grønn. Men jeg tenkte at jeg skulle prøve å ta ut utemøblerne. Så dere skal få bli med på det. Don't mind the sign. Skal vi se. Hallo? Ja. Jeg tenkte først å måle. Der er dere. Målerne går gjennom døren når man åpner opp. 75, og så hvis det er på skrå, skal vi se, 75. Ok. Ok, det som er høyda på ut sofatingen går akkurat gjennom døra, så det er perfekt å slippe å åpne begge to. Jeg aner ikke hvordan jeg åpner den i. Men vi har i alle fall to dører som kan gå inn sånn. Men jeg har lagt fra meg noe skit ut på balkongen, så jeg skal ta det først. Og så blir oppdrag å få ut denne tingen ut på balkongen. Ok, her er slippersene mine. Jeg har på meg shorts. Det er varmt i dag. Og nydelig. Nydelig er det. Her står det jo støvlene mine. Her er det fortsatt vått, så klart, ja. Ja. Ser du? Ok, vi bare flytter litt på deg. Her var en del skit ting. Altså, her var så mye drit oppi. Jeg tok vekk alt. Det var ganske ekkelt. Det ligger forresten oppi der, så hvis dere ikke liker ekle ting, så må dere ikke se oppi her, men dette lå oppi sluket. Her er det i alle fall rent. Og så var det mye sånne her små dritbære overalt. Men jeg tenkte at det er lettere å koste opp. Oi, trakka ned i vattnet, hopps. Det er lettere å koste opp det enn å ta det når alt er så vått. Dette her kan konfiskeres, tenker jeg. Ja, kaste hele bøtta i do. Nei, i do. Herregud. Kaste hele bøtta i bås, tenker jeg. Brett fra det, sånn. Og så springer vi. Den kan ligge i vasken så lenge, for den var litt bløt. Ok. Da skal vi prøve. Altså, perfekt. Det er et perfekt størrelse. Jeg tror denne sofa-tingen var 1,70, så vi har plass her, og vi har plass her. Jeg var litt bekymret for at ene fot måtte stå oppå her som er høyere, og nedi der som er lavere. Det trengte jeg ikke. Jeg tok den fortsatt nedi der, for jeg synes
Putorna kom rätt långt in i vinduet. Ellers. Och så har vi en stol också. Som kan stå här. Och så har vi beställt bord. Sån stort bordsutrymme här. Så kan kanske stolen stå i hörnet där eller något. Bordet och hyputa till inne. För vi måste dela upp den i två leveranser. Och det var tydligt bara en puta. Så ja, bordet och en puta till inne kommer på måndag. Så då tänkte jag att vi kunde ha sofagrä där, bordet här och så stol här. Och så plantorna tänker vi också ha där ute. Allt det här fyllt med till att bygga soffan så större ute. Så det var flera packningar. Det var flera packningar som hörste till. Det var liksom en packe med stängerna och nätet och en packning med yttersidorna. Och det är sån soffa som du kan bygga på om du köper flera delar. Så, det var bruksanvisningar i kvar packning, som alla hade sagt det. Så det blev väldigt många bruksanvisningar för. På soffan så är det tre såna ytterstänger. Så yttersida och så i mulla och så på yttersida. Så det var tre bruksanvisningar. Och ett eller annat sån warning-grej eller vad det var för något. Och stolen har två stycken, så det är två till, så det är fem. Och så packningarna med nät, det var tre, så det var tre till. Så vi fick i alla fall åtta bruksanvisningar. Och pytorna har också bruksanvisning om hur du ska ta på pytoträcket. Det vet jag ju i alla fall hur den gör. Plus pytoträcket valar där på pytorna, så jag släpper ju att göra det. Men oavsett. Jag är förnöjd. Så må jag ta resten på måndag. Då kan jag bli nästan med på det, tänker jag. Ja. Nu ska jag egentligen bara gå lite vidare och styra. Här så är jag hellre på att styra. Och så snackar jag så. Okay, så idag är det såklart inte lika varmt som igår. Mm. Vad fint att du chilla. Ja. Simon säger att rörigt man har suttit och spelat FIFA. Yep. Han har kontrollen. Det är det. Kosa oss. Slicka en lördagsdag. Yep. Jag har inte tagit av plastiken med mig. Men Simon har. Det är så rörigt. Ja. Ditt är då. Här är gammal dritt. Det är plasten vår idag. Nice. I miss you till I'm sore. My heart hurts 'cause I've never quite felt like this before. It's cliche, but it's true. I just really like hanging out. Stupid and happy with you. I just wanna be stupidly happy with you. Då är det måndag och bordet har kommit till att ha på balkongen och den sista putan har kommit. Gamle, nye. Kan du sette deg så du ser hvor liten den er?
Ja. Så detta var väl lite bättre alternativ. Plastikpose på. Yay. Overraskelseleveranse. Ja, plutselig på døra til Simon. Han er fyren på døra så til Simon. Så det er alltid til meg. Ja. Kun til meg. Men visst det. Ei. Smash. God og komprimert. Smash. What the? Påskeskål. Er det påskegodt? Åja, jeg vet ikke hvor tid det er påske. Skjønt hva skal du gjøre. Munnbind. Tidig. Erken. Det er bra. Påskeegg, herregud. Det har jeg aldri etter før. Og uten skjære, for det så jeg at folk driver seg på fint eller 1000 kroner. Det er folk suger. Enda en? Oi, oi. To påskeegg. En til. To til meg, da. Det er ikke noe til deg oppi. Kvikk. Horre. Quick lunch. Det er lenge siden jeg etter også. Ja. Jeg tror det er påske snart, jeg. Jeg vet ikke hva. Mer sjokolade. Digg. Mer smiers. Smiers. Sjokoskrue. Påskehare. Jeg tror det er som påskehavre. En til. Oi. Syrsild. Mange tre. Veldig bra. En quick lunch til. Ekstra stor, med ekstra glade. Digg. Ja. Mykje inn i dette hålet der. Det var helt sjukt. Alt dette. Og... Ritnes. Hvor tid var påske da? Det er vel... helga 3. April? 2. 3. 4. Ja. Nice. Ja. Men det er ikke fridag her da? Nei. Bare mandag. Den er fri. Ja, påskedagen er fri. Ok, hva du sier? Det er bra. Tusen takk. Tommel opp. Det gjorde allerede. Nice. Ok, det var litt uforventet overraskelse gaver vi fikk på posten i går. Det var veldig kjekt. Jeg tenker at jeg kan avslutte videoen her. Det ble en liten slags balkong makeover. Oj, gud. Så nu kan våren börja fortsätta och sommaren kommer. Så förnöjd. Där är den, balkongen vår. Nej, men tack för att du såg videon. Så ses vi igen på nästa video. Peace out.